Hei, jeg heter Simon, jobber i TNO Astro med blant annet Pulsar-produkter. I dag skal vi ta en titt på nylanseringen Pulsar Merger LRF XT50. Nye Merger XT har da en oppløsning på 1280x1024, altså 66% mer oppløsning enn gode gamle, holdt på sagt, Merger XL 50, som kom i sommer, som hadde 1024x768. XT har en grunnforstørrelse på 2, det vil si et synsfelt på 30,7 meter på 100 meter, nesten like bredt synsfelt som Merger XP 35. Den veier 950 gram, samme som Merger XL 50. Den er på mange måter lik XL50, har 2300 meter deteksjonsavstand, har en avstandsmåler i ene linsehuset her, som har en rekkevidde på hele 1500 meter. Det som kanskje er like revolusjonerende med den her, som sensoren, det er at vi nå har innebygd bildestabilisator. Det vil si at når du da kanskje fryser litt, blir litt shaky i hendene, så vil denne her da digitalt holde bildet mye mer stødig for deg. Med i pakka så følger du da med to APS-3-batterier. Det følger da også da selvfølgelig med en APS-lader. Denne lader da både APS-2 og APS-3-batterier, så hvis du har noen sånne batterier fra for eksempel en Termion fra tidligere, så kan du benytte den til å lade de eksterne batteriene. Vi har jo selvfølgelig da også med USB-C og en veggkonnektor til den. Og så har vi da en ny bæreveske. Denne kan da festes enten i beltet, type mollefester, enten rett i beltet, eller så følger det også med stropper, så du kan ha den hengt på brystet, eller en sele, så du kan ha den over skulderen. Her er det mange muligheter for å kunne bære med seg kikkerten på en god måte når man er ute i skogen, og man er ikke nødvendigvis avhengig av å kjøpe en tredjeparts brystrigg for å ha med seg kikkerten der. Som på de andre mergerne, så følger det også med en adapter som du da kan bruke for å feste mergeren på stativ. Skrus bare enkelt inn i 3/4-tomsølet under her, og så har du det gående så du kan feste den i et vanlig kamerastativ eller annen type feste som du selv kunne ønske å bruke. Jeg har vært ute og filmet litt med den nye XT-en, og da sammenligner vi den også med gode gamle Merger XQ35, som da er modellen med 384-sensor. Ganske stort hopp i sensorstørrelse på disse to. Du kommer til å se den forskjellen i videoen nå. Nå skal det sies at dette her er en pre-release såkalt modell, så det kan og vil komme endringer på software og den type ting som vil gjøre denne her bildestabilisatoren og egentlig alt med enheten enda bedre etter hvert som tiden går, sikkert både før full salgstart og også gjennom livsløpet til enheten, så det er skikkelig troa på bildestabilisatoren. Den kan vi se her. Med rett og slett at jeg filmer først stående uten stabilisatoren på, bytter den på, og så setter jeg den av igjen så vi ser forskjellen når vi ser på disse kuene. Hvis du var i tvil på hva du skal bruke årets julegavebudsjett på, så har du det her. Det er da en Pulsar Merger XT50. Kommer for salg i løpet av oktober. Bare å glede seg. Vi kommer til en butikk nær deg for å holde demo. Ta turen innom, så håper jeg vi ses. Som alltid, ikke glem å abonnere på kanalen. Da får du med deg de videoene vi legger ut, som da blant annet er nyankomne varer, instruksjonsvideoer og så videre.
Følg med på TN Astro sine Facebook-sider. Vi kommer plutselig på besøk til din lokale jaktbutikk for å vise fram årets nyheter nå i løpet av høsten. Så følg med, kom på besøk og test enhetene selv. Det er den eneste måten å få et virkelig godt bilde av hvor bra dette her faktisk er kontra det meste andre på markedet, tør jeg vel påstå. Takk for nå, vi ses.